Ja, god kveld da. Torsdagskveld igjen. Og det ostekveld. Og I dag så ser dere jo at jeg skal til jern. Fantastiske, fine jern. Hvis ikke dere har vært der, så må dere ta dere en tur. Jeg har vært der mange ganger. Kjørt langs med veien sørover fra Stavanger, Sandnes og Bryne og Nærbø. Sørover blir faktisk sørover selv om jeg liksom sånn I mitt hode tenker at det østover, men det det ikke. Sånn som landet ser ut der, så det jo liksom sånn sletten og havet og ja, I det hele tatt strendene ikke minst, fantastisk vakkert. Og så det jo grødrikt og frodig da. Det jo sånn, ja, om det Norges hage, det vet jeg, men I hvert fall et av de viktigste landbruksområdene vi har. For både ett og hint, og derifra kommer osten vår I dag, som da heter Jærsk Havsletteost. Og så det jo en tanke bak det da, men og, som den sunnmøringen jeg så akkurat havslett, Det jo et uttrykk og et begrep som jeg vant med, men det for så vidt ikke det som grunnlaget for navnet. Jærsk havsletteost, det det vi da må kalle en montortype, og det finnes jo en del varianter av montor. Flest av de I Frankrike, og mange av de veldig gode og enkelte vil vel kanskje jeg hevde bedre enn originalen, men det blir jo litt sånn subjektivt da. Så, men jern Norges største lavslette, eller lavlandslette. Og da I motsetning til det da, så har vi altså da Hardangervidda, som Norges største høyslette, rett og slett. Så definisjonen da slette som ligger under 200 meter over havet, det gjør definitivt jern, og jeg tror det selv om du oppe I høy jern, så skal du slite med å komme 200 meter over havet, det vet jeg ikke helt, men lavt det nå der. Så, og da det jo et område som påvirket av sjø og salt, og som då gir en innvirkning på fôret og på melka og på osten. Sånn det jo gjerne. Så det her då en montortype. Når de, altså, og det må jeg jo si da, for liksom sånn ysterpikene som holder til på Varehaug. Det jo et ungt ysteri, og helt før de startet så spurte de meg om litt sånn om meninger og alle mine sånne ting, og et innspill som hadde kommet, det var jo å lage en montor ost, eller montortype heter det vel da I Norge, som jeg visst nok skal ha uttrykt stor skepsis til. Det har jeg fortrengt. Men de har jo plukket frem igjen ideen etter hvert, og bra jo for så vidt det, at ikke min på en måte, skepsis var det som ble avgjørende, så ja, sånn det nå. Og så da liksom til navnet da, så ja, Montor betyr jo gullfjellet, det et ikke så veldig høyt fjell for øvrig i Jura, men det jo det som har gitt navnet til osten, og da filosoferte de jo over hva kan vi kalle vår ost som på en måte uttrykk for det område vi kommer fra, og dermed så ble det altså Jærsk Havsletteost. Og Montor jo bundet rundt, eller har et belte, magebelte, av granspon. Og det kunne jo da ikke ha, liksom, ser dere opp fra jern. Så da, via en viss prosess og litt sånn tang, heil tang, så endte man opp da med, ikke tang, nei, det tare, så endte man opp da med tørka og malt tare, som da osten vendt I da, for å si det sånn, så da får du på en måte litt mer av denne sjøen og havet. Så får vi se da hvordan det fungerer. Jeg har på en måte uttrykt litt tidligere at jeg litt sånn skeptisk til
for eksempel sånn bruk av tango og alle mulige sånne ting. Men så må jeg jo ta meg selv i det. Det ikke noe forskjell på det og at den franske originalen har gran spon rundt seg. Altså, det jo på en måte bare to forskjellige måter, så det ikke noen grunn til å være noe liksom, som synes det ene er all right, og det andre er ikke all right. Det jo bare fordi at det så lang tradisjon med denne gran sporen da, rundt fransk ost da. Så den trekker tilbake at jeg har uttrykt en viss skepsis der. Så da, men her har vi jo denne osten da, som vi nå har hatt i ovnen og varmet etter alle kunstens regler. Så dere ser her, så er det litt sånn her fra tangen, det dere ser her. Og så er det litt muggner i her, det er fint. Jeg las på et innlegg på Facebook på en dansk side her. Det var en som hadde kjøpt en montor, og det var mugg på den. Jeg var meget skeptisk om det skulle gå og bytte den. Så fikk mange fine innspill på at det var helt unnvendig. Jeg tar og gjør sånn, jeg. Gjør det på den måten, og får brette litt siden her. Så er det jo ikke noe forskjell på hvordan vi spiser det her, og hvordan vi... Åh, se her, så fint da. Og litt sånn det glinsa, vet du, i fett. Kanskje ikke så veldig proft det her. Men det får gå. Jeg håper den er varm nok da. Så jeg har jo både skjei, og så har jeg noe litt sånn forskjellig. Jeg gjør slik. Så jeg tar bort det der. Sånn, så er det litt bedre å jobbe med det. Sånn, ja, det blir litt sånn klisset på vingene. Men det er jo sånn det da. Det er jo litt sånn smeltet ost. Smeltet ost er jo noe av det mest fantastiske du kan få. Det er altså så nydelig. Sånn, der, så skal jeg bare tørke av meg litt. Liksom sånn, så er det liksom, ser ikke det fint ut? Hæ? Se på det der da. Ja, liksom sånn. Så jeg må jo på en måte smake litt. Det kan kanskje gå litt varmere, ser jeg her. Så, men den er fin. Ja. Oi. Og til det der så har jeg litt sånn små cornichon, altså små agurker. Det synes jeg er fantastisk godt. Så. Og så har jeg litt mandelpotet. Det er også bra. Den her er fra Nord-Norge, fra Nordland. Fra veggen. Nå blir det grunnt om Evenes-traktene. Eller Evenes og Narvik. Så. Det er en bekjent av meg som har den gården og dyrker da, mandelpotet. Så det er noe sånn. Så. Ja, så her da, liksom, det er jo så fint. Og her, det her er da av kumerk som originalen. Den kan gjøre sånn, ja. Og altså, bak meg så ser dere jo fantastiske slettene da på garen. Og buskapen, det er norsk rødt fe. Tilfelle dere lurte på det, så er jo for så vidt den mest vanlige melkekua i Norge. Vi har en del andre importerte ras også, det har vi jo. Og den er jo, norsk rødtfe er jo ikke norsk rein rasa, det er noe slett ikke. Det er en god del eskjer i den, blant annet, som er skotsk. Men også veldig god melkekvalitet den da, så liksom sånn. Så er jo odla fram for å skulle gi melk. Ja, så osten er jo sånn sett laget på samme måte som Montor. Det er jo på så vidt et sånn, kjenner ikke så veldig mye til tangen, jeg må innrømme det. Eller taren. Det var jo snålt. Jeg har vokst opp i fjørsteinene der alt er tare. Vi har ikke hatt noe sånn forskjell på hva som er tang og hva som er tare. Og så sitter jeg her og så snakker jeg om tang, så det, mens det som da er på er tare. Fra Egersund, for øvrig. Har jeg fantastisk vin til. Osten har sånn fin salt.
veldig balansert I smaken. Jeg synes det her var ordentlig godt det. Så nå da spiser jeg ost. Og da har jeg den her tysk vin, Riesling. Og må ha litt lenger om det. Med litt sødme I seg, den vel fra Fals, ikke det da? Regnesen helt bra. Ja, unnskyld. Har litt sødme, og sødme veldig fin I forhold til den osten her, som da har det lille naturlige saltpreget I seg. 1,8 gram salt, eller prosent salt. Og det ikke spesielt mye I forhold til en ost. Så her det veldig sånn fin balanse. Du har sødmen I det, du har syre, ikke minst. Og nå når det kaldt og guffent, det her det snøføyke, så det synger etter. Og ikke så kaldt som det går siste dagene, men førjulstida. Hva vel som å sette seg ned på kvelden når det mørkt ut og tenste jeg rundt så nytt adventstida og ha denne osten her. Kos dere med en god og varm, litt, gjerne litt godt brød. Jeg skal ikke spise så mye brød, så jeg prøver å unngå det. Men har du lunka potet eller varme potet og litt sånn små agurker og kanskje litt spekeskinke hvis du vil ha det, da har du på sett og vis en sånn full liten kveldsrett. Og det her nok til to hvis du har litt mer å spise på, så det her mer enn nok til to. Jeg gjør den igjen alene. Ikke noe problem. Ja. Så Det smaker fantastisk godt. Det skal dere ha. At det her synes jeg var veldig vellykka. Når du får spist litt av den, og du får kjent litt på i munnhula, liksom sånn hatt smaken en stund, så kjenner du at saltet kommer litt til sin rett. At du får det. Og det skal være der det. Du kjenner fort på en måte saltets funksjon hvis du spiser en ost som usaltet, og de finnes. Så det ikke noe problem, det kan godt få tak I. Men da kjenner du liksom at ja, på en måte det noe som mangler, så det jo bruksområdet til disse usaltet ostene da, som da spises til saltmat gjerne, så da blir liksom sånn totalen grei. Men det litt sånn som hvis maten helt usaltet, så det et eller annet som mangler. Og det samme blir det med en ost. Og da kjenner du det, og da skal saltet være der, og så skal det være på en måte akkurat slik at det balanserer, og at det ikke liksom sånn overdøver noe. Så det skal jo være liksom sånn det salte, det søte og det syrlige. Det på en måte det hovedet. Så kan du snakke om umami, det greit. Og så skal den helst ikke ha for mye bittert I det. Det kan ost ha, denne har det ikke. Så her det en fin balanse mellom melkesødme og det salte, litt tilsatt og litt fra havet, og så det syrlige som osten skal ha. Fantastisk fint og veldig vellykka, synes jeg. Ja, opp. Ja. Så. Stikk av gård på butikken. Jeg tror du får den både på meny og på mega. I hvert fall ikke alle, så de fleste. Så. Det har vært å prøve. Synes jeg. Veldig bra. Så tenker jeg at vi skal bare avslutte det der. Og så litt om vikende fremover, vi begynner å nærme oss jul, så nå begynner vi å gå mot det blå, uten at jeg helt vet hva vi skal snakke om
torsdag om en vike, så tenker jeg at vi er mot det blå. Om vi da skal gjøre det et par vendinger, ta for eksempel noen norske blåmuggoster, og så ta noen av de tradisjonelle, altså sånn stilt med noen varme måtte være. Det er for så vidt på, men det kommer vi tilbake til. Men akkurat i dag, veldig vellykka smaking av en norsk Montour-type Jærsk Havsletteost. Prøv den, gjør det. Ha det så godt!